Antall personer med flåttbårne sykdommer og borreliainfeksjoner øker. Vi ønsker å få mer forskningsbasert kunnskap om dette, slik at folk skal komme så tidlig som mulig til behandling, og for at de skal få riktig behandling. Jeg har forsket på nevroborreliose siden 2015. Nevroborreliose er en infeksjon i nervesystemet som skyldes borreliabakterien, som overføres til mennesker via flåttbitt. Symptomene på nevroborreliose oppstår typisk 4-8 uker etter flåttbittet og kan variere. Det typiske er ansiktslammelse eller ischias-lignende smerter fra nakke og rygg som stråler ut i armer og ben. Ledsagende symptomer kan være hodepine, utmattelse eller sykdomsfølelse. Nevroborreliose er en bakterieinfeksjon og skal behandles med antibiotika. Anbefalte retningslinjer for Norge og Europa er 2-3 uker med tablettkur eller intravenøs behandling. De fleste blir helt friske etter behandling, men noen får restplager etter infeksjonen. De vanligste gjenværende plagene er smerter eller vedvarende lammelse i ansiktet, armer og ben eller nummenhet. Andre symptomer kan være utmattelse eller følelse av konsentrasjonsproblemer. Jeg har jobbet med et forskningsprosjekt hvor vi ønsker å finne ut av om standardbehandlingen med 2 ukers antibiotika er den beste, eller om en lengre kur gir et bedre forløp. Vi har inkludert pasienter fra 8 forskjellige sykehus i Sør-Norge, og halvparten av pasientene har fått standardbehandlingen med 2 uker, mens den andre halvparten har fått en lengre kur med 6 ukers behandling. Jeg vil særlig se om det er forskjell i forløpet mellom gruppene etter et halvt år, og prosjektet vil gi oss svar på akkurat dette i løpet av det neste året. I tillegg har vi samlet masse informasjon om hvordan nevroborreliose arter seg, hva slags symptomer de gir og tegn fra nervesystemet, i tillegg til at vi har samlet blod- og spinalvæske som vi skal forske videre på. Slik kan vi få til rask og riktig behandling.